Takk for at jeg fikk komme. Ja, jeg har kalt foredraget mitt placebo-defekten. Hvorfor alternativ behandling virker som den virker. Som også er navnet på en av bøkene mine. Jeg fikk i oppdrag å snakke litt om alternativ behandling, og har alt for mye å si om det. Derfor har jeg skrevet en lang bok om det, så det å prøve å komprimere det ned til et relativt kort foredrag, det er vanskelig. Men vi får se om jeg klarer å gi en sånn raserinnføring. Bare kjapp, skamløs selvpromotering. Blir veldig glad hvis folk ønsker å lese bøkene mine. Så det er min siste bok, håndbok i krisemaksimering. Som er mest mediekritikk, da jeg går gjennom litt vaksiner og ja, kosthold, helse, kjernekraft, innvandring, alt mulig som gjerne krisemaksimeres litt rundt. Men det jeg skal snakke mest om i dag er jo den boken Placebo-defekten, som kom ut for 10 år siden nå, men er etter mitt syn akkurat like aktuell, og kanskje mer aktuell enn noensinne, etter vi var gjennom en pandemi, som har vært en, ikke bare en pandemi av virus, men en pandemi av desinformasjon, som er skadelig og farlig. Og jeg håper at det å lese den boken der gir en del verktøy som folk kan ha nytte av. Ikke minst så har jeg jo en blogg som ligger på kjomli.com, der det ligger etter hvert nesten 2000 ganske omfattende bloggposter, som mye handler om, eller den røde tråden da, er jo kritisk tenking. Det å prøve å se på forskning, evidens, finne ut hva som egentlig er sant og ikke sant. Men jeg skal fokusere på alternativ behandling. Og status for alternativ behandling i Norge er jo, som tidligere leder i NAFKAM, Vinjar Fønnebø, oppsummerte det, at hvem som helst kan behandle hvem som helst, for hva som helst, med hva som helst. Og det er status i Norge i dag, og vi har vel det mest liberale lovverket i Europa, ifølge Fønnebø, når det gjelder alternativ behandling. Det er så liberalt at til og med i Asia, mange asiatiske land, så rynker de litt på nasen over Norge, at vi ikke har noen form for kvalitetssjekk når det gjelder behandling med alternative metoder. Men hva er alternativ behandling? Og det er jo et vanskelig spørsmål, for det kan være så mye. Jeg bruker jo en del plass i boken min på å prøve å definere hva alternativ behandling er. Den letteste måten å forklare det er kanskje som komikeren Tim Minchin sier i sitt fantastiske dikt Storm, som jeg oppfordrer alle til å sjekke ut på YouTube. Der han sier at you know what they call alternative medicine that's been proved to work medicine. Så på en måte kan en definere alternativ medisin eller alternativ behandling som alt som gis av behandling som mangler evidens for effekt. Det kan jo være at det kommer evidens i fremtiden, og det hender jo at ting som blir regnet som alternativt kan bevege seg inn og bli skolemedisin eller konvensjonell behandling. Men det motsatte skjer jo. Vi har jo en del, eller det blir kanskje feil å kalle det alternativ behandling, men det finnes jo en del behandling innenfor skolemedisinen som ikke har noen effekt, og som i dag vet stort sett det er placebo, sånn som en del kneoperasjoner, ryggoperasjoner, som viser seg å gjøre absolutt ingenting annet enn å gi en placeboeffekt. Og i Norge så har vi jo hatt folk som har gjort at alternativ behandling har blitt, eller truen på at det finnes en form for mystisk måte å kurere folk på, som kanskje mest er promotert gjennom Snåsamannen. Og den historien her om at tidligere helseminister Bjarne Håkon Hansen mente at Snåsamannen, Joralf Gjerstad, kurerte sønnen hans for kolikk, er en historie som er en sånn rød tråd som går gjennom placebo-defekten, der jeg viser steg for steg hvorfor det neppe var tilfelle. Og det beste, holdt jeg på å si, det ender jo opp i at ekskona til Bjarne Håkon Hansen, eller ex-ekskona hans, for han var gift et par ganger, hun sier jo at det er jo bare tull. Hun har jo ingen tro på at sønnen hennes ble kurert av Snåsamannen, men det var ingen journalister som spurte hun. Så vi fikk bare Bjarne sin versjon av historien, som er veldig lett å plukke ifra hverandre hvis du begynner å kjenne disse teknikkene og logiske feilslutningene med mennesker gjør. Men det har jo en effekt på befolkningen. Det er jo en del år tilbake nå. Jeg vet ikke hvor status er i dag, men da Snåsamannen var på høyden i medieoppmerksomhet, så var det en undersøkelse som viser at annenhver nordmann trodde at han hadde mystiske, mirakuløse evner.
Og det er jo det jeg synes er farlig med dette, for det er fort gjort å tenke at ja, nå som mann er vel uskyldig. Men jeg har sett tilfelle på tilfelle i alle mine år der jeg har diskutert med alternativtilhengere eller vaksinemotstandere, at det begynner gjerne med en sånn, ja, men det må være noe mer mellom himmel og jord, for bare se på snåsamannen, ingen røyk uten ild, et eller annet må jo være der. Og så 3 år senere så er de holocaust-fornektere og vaksinemotstandere full pakke. For når du først begynner å tenke at evidens ikke er så viktig, det viktigste er hva folk opplever og føler, så er det en slags slippery slope. Da er det lett å begynne å akseptere flere påstander, og så aksepterer du flere påstander. Og så er en ganske ute å kjøre etter hvert, og det skader samfunnet. Så det er jo mye å ta tag i når det gjelder alternativ behandling. I boken min så valgte jeg å fokusere på 3 typer alternativ behandling, som er veldig kjent. Og det var ikke tilfeldig utvalgt. Jeg valgte homeopati, for det er på en måte helt over i det religiøse. Altså det er ingen plausibel teoretisk grunn til at det skulle virke. Så det er liksom helt i ytterkanten der. Og så valgte jeg akupunktur, fordi det er jo mer i grenseland. Det er, sånn, det er ikke urimelig at akupunktur skulle kunne virke, for du gjør jo faktisk noe, du stikker nålig i kroppen, kanskje det kan påvirke forskjellige ting. Og det er en liten tå innenfor det tradisjonelle helsevesenet. Og så valgte jeg kiropraktikk, som for mange ikke blir regnet som alternativt, men i aller høyeste grad er det, og er jo i stor grad mangler evidens for at det virker for noen ting som helst. Jeg skal ta for meg kjapt homeopati. Homeopati, oppfunnet av tyskeren Samuel Christian Hahnemann på slutten av 1700-tallet. Og jeg sier oppfunnet, for dette er jo ikke en behandlingsform som ble testet, prøvd, det var ikke noen kontrollerte studier. Det var egentlig bare en religiøs åpenbaring, mer eller mindre. Det kom til han at dette virket. Og det baserer seg egentlig på 2 prinsipper. Det ene er at likt kurerer likt. Og med det så menes det at hvis det er et eller annet som forårsager et symptom som minner om det symptomet du skal kurere, la ikke si du sliter med psoriasis eller eksem. Eksem som kan gi rød brennende hud. Hva er det som gir rød brennende hud? Brennesle. Ergo så bruker en brennesle til å kurere eksem, for eksempel. Mer ekstreme tilfeller, hva er det som gir søvnløshet? Kaffe, koffein. Ergo så bruker en koffein til å kurere søvnløshet. I mer ekstreme tilfeller, og dette er sant, så finnes det jo en behandling mot, hva de beskriver det, mot følelser av at det er en vegg eller avstand mellom deg selv og andre mennesker. Hva er det som kan kurerer det? Jo, da må man først finne ut hva det som skaper en sånn følelse. Berlinmuren skapte jo en sånn følelse. Den skapte jo avstand mellom mennesker, satt opp en vegg mellom folk. Ergo så er det faktisk homeopatisk medisin laget av Berlinmuren, der han har tatt fragmenter av Berlinmuren og fortynnet det så lenge at det liksom da blir medisin. Og det finnes utallige eksempler på det som jeg har nevnt i boken. Det er en veldig banal tenking, men det er det som er prinsippet bak homeopati. Og så er det fortynningen da, som ikke er noe mindre absurd. I homeopatiske medisiner, eller remedier, eller hva du skal kalle det, så opererer en gjerne med, du har forskjellige typer fortynninger. En ganske vanlig fortynning er for eksempel 30 C. Og C står for 100. Så hva betyr det? Jo, et homeopatisk remedie som heter arsenicum album, som er arsen, som er fortynnet. Det er fortynnet på den måten at du tar 1 dråpe av det aktive stoffet, i dette tilfellet arsen, eller det kan være brennneslesaft, eller berlinmur. 1 dråpe av det, blander det med 100 dråper rent vann. Og så må du riste det i alle aksa opp og ned, frem og tilbake og sidelengs. Veldig, veldig viktig at det blir gjort korrekt. Så tar du 1 dråpe av den fortynningen og putter opp i 100 dråper med rent vann. Og så gjør du samme ristinger på nytt. Og dette igjen tar du 30 ganger. Og vi mennesker er dårlig til å forstå sånne eksponensielle tall. Hvor stort det tallet blir når du har gjort det 30 ganger. Det er liksom dette med sjakkbrett og riskorn og
eller spredning av SARS-CoV-2 for eksempel under en pandemi. Men det blir et sjokkerende høyt tall. Det betyr at en 30C-blanding, som ikke er den sterkeste blandingen, gjør at du sitter igjen med ett molekyl aktivt stoff i en blanding av 60 nuller, er det der, vannmolekyler. Så blant alle de vannmolekylene så vil du statistisk sett finne ett molekyl med aktivt stoff. Noen sammenligner det med at du går en tur ut på kysten, her i Bergen for eksempel, og kaster en Dispril ut i havet. Så går du av gårde og venter et år, kommer tilbake, tar et glass vann, drikker det og forventer at det skal kurere hodepinen. Og dere kan le av det, for det høres jo absurd ut. Men en 30C-blanding er ekstremt mye mer fortynnet enn en Dispril i alle verdenshav. En 30C-blanding tilsvarer at du har en ballong der du tar i sentrum, er i midten av solsystemet eller i midten av sola. Og den ballongen strekker seg helt ut til jordas bane. Hvis du hadde fylt den ballongen med vann, og så puttet ett molekyl aktiv stoff, og så drukket alt det, så hadde du fått i deg altså ett molekyl. Det er en 30C-blanding. Men det er ikke uvanlig at du har 200C-blanding av homeopatiske stoffer. Og til sammenligning så er antall atomer i hele universet et tall med 80 nuller bak. Men 200C er et tall med 400 nuller bak. Så du må altså spise 5 universer for å få i deg ett molekyl, eller ett atom, av det stoffet. Så det betyr jo at når du får atomopatisk remedie, så er det ingenting i det. Det er kun vann. Det er ingen, statistisk sett så vil du ikke få i deg noen ting annet enn rent vann. Ja, i tillegg så er det jo ideen om at ja, jo, det er for tynn, og det er ikke noe aktivt stoff igjen. Men vannet husker egenskapene til det stoffet du blander i det, og rister og alt det der. Ok, det er jo selvfølgelig aldri blitt bevist at det er tilfellet. Og så kan det stille seg mange spørsmål om, ok, men hvis vannet husker alt det var i kontakt med, hvordan for det første finner du rent vann å blande med når du skal lage et nytt homeopatisk remedie? For alt vann som eksisterer har jo på et eller annet tidspunkt vært i kontakt med egentlig alt, ifra kumøkk til det var i kloakken din, det var i kontakt med dinosaurtiss og alt mulig, og blitt ristet. Sånn. Det finnes jo ikke vann som ikke var i kontakt med absolutt alt gjennom historien. Ergo så bør du et glass vann ifra springen kurere absolutt alt. Men på en eller annen måte så kommer de seg, nei, det er vanskelig, poenget er at det er absurd. Homeopati er over i religion. Det finnes ingen teoretisk eller plausibel grunn til at det skulle virke. Så la oss heller se på akupunktur, som er litt mer plausibelt. Akupunktur baserer seg jo på ideen om en slags livskraft, eller vitalisme. At det er en kraft som strømmer gjennom kroppen, som gjerne kalles for qi, og den strømmer gjennom meridianer. Ifølge tradisjonell kinesisk medisin så er det 20 meridianer, det er 12 meridianer for 12 forskjellige organer, og så er det 8 reservemeridianer, som er delt i yin-meridianer og yang-meridianer, og så videre. Der disse meridianene krysser hverandre, så finner du akupunkturpunktet. Og til sammen så er det vel beskrevet rundt 2000 forskjellige akupunkturpunkter, som er ganske mye. 2000 punkter fordelt på kroppen gjør jo at en skulle tro en kan nesten stikke i nål hvor som helst, så vil du treffe et akupunkturpunkt. Men de blir jo heller ikke enige da, for det er noen som mener at det er bare 9 meridianer. Noen mener det er 10, noen mener det er 11, noen mener det er 12, noen mener det er 14. Du har jo thai-versjoner av akupunktur, du har japansk akupunktur, du har koreansk og indisk. Og alle disse er forskjellige måter de beskriver akupunkturen på, som ofte kan være i ren konflikt med hverandre. Derfor er det vanskelig å definere hva akupunktur egentlig er for noe. Men mange tror i hvert fall at akupunkturen er gammel. Noen mener den er minst 2000, kanskje så gammel som 4000 år. Og det blir jo ofte brukt som et argument for at det må jo være noe i det. Dette er jo gammelt, det har vært så lenge. Men er det egentlig det? Fordi det er egentlig ikke beskrevet noen ting om akupunktur i gamle kinesiske tekster. Det du finner i de eldste tekstene
er en beskrivelse av det å bruke kanskje spisse steiner til å punktere verkebyllet, for eksempel, for å få ut puss. Det er det nærmeste du kommer med det som kan tolkes som det å stikke et eller annet i folk. Men kanskje viktigst av alt, den akupunkturen vi tenker på i dag, er jo disse tynne kirurgiske nålene som du stikker inn i kroppen. Vi hadde ikke teknologien til å lage sånne nåler før for 400 år siden. Så det kan ikke ha eksistert noen akupunktur før i alle fall 400 år siden. Det nærmeste du kom før det var kanskje bambussplinter, eller spissa beinknokler. Men det blir jo ikke i nærheten av den type nåler som vi ser på i dag. Og akupunkturen forsvant jo stort sett fra Kina. Den ble frarådet av mange tidligere keisere, for det virker jo egentlig ikke. Det ble anbefalt å bare bruke det hvis du virkelig hadde sterk tro på det. Keiseren av Kina gjorde det forbudt med akupunktur i 1822, så da forsvant egentlig akupunkturen helt. Men så kom det tilbake igjen gradvis, spesielt da Mao Zedong gjenopplivet det på 40-tallet, fordi han ville skape vise at Kina hadde noe å tilby som liksom var motsatt av det Vesten hadde, ville differensiere seg for Vesten. Pluss at det var en billig måte å skaffe helsehjelp til en stor befolkning, når du egentlig ikke hadde råd til sykehus og sånne ting. Og til Europa så kom jo ikke akupunkturen før tidlig på 1900-tallet. Og det er litt morsomt at en av de sånn mest kjente typer akupunktur, som for eksempel er øreakupunktur, som er ganske populært, blir brukt mange plasser, den ble jo oppfunnet av en fransk mann i 1957. Så den aldri eksistert i Asia eller i Kina. Det er ikke bare en del av gammel tradisjonell kinesisk medisin. Det var en fransk mann som oppfant det for 60-70 år siden. Så det er langt ifra så gammelt. Og denne historikken går gjennom i boken ganske så nøye, men det er ganske interessant å se hvor realitetene er sammenlignet med det folk tror. Og ikke minst så er jo ikke akupunktur spesielt populært i Asia. Det blir stort sett brukt av den sånn middelklassen, voksne mennesker, som lider av ting som er stort sett selvbegrensende. Altså ryggsmerte, gjerne smertelidelse. Så fort det er barn involvert, eller gamle, eller folk med alvorlig sykdom, så går de jo oppsøke vestlig behandling eller konvensjonell medisin. I den grad de kan. Dessverre er det ikke alle som kan, og da må de ty til tradisjonell kinesisk medisin, fordi det ikke finnes noe godt helsevesen. Men studier viser at det er mindre enn 10% av kinesere som faktisk bruker akupunktur selv. Og studier på studier, det er gjort mer enn 3000 studier på akupunktur, uten at de klarer å finne at det har noen god effekt for noen ting som helst. Studier viser jo at hvis du stikker folk med tannpirkere, stikker folk på feil sted, altså ikke i akupunkturpunktet, men bare tilfeldige plasser, stikker nålene ganske grunt i kroppen, heller enn så djupt som du egentlig skal, eller bruker falske nåler, det vil si nåler som er designet sånn at om du stikker dem på kroppen, så trekker nålene seg inn i skaftet, men så blir nålene hengende fast, og han klyper seg fast i huden. Så med mindre du har fått akupunktur mange ganger før, så lurer deg folk. Hvis ikke du har hatt akupunktur, så tror du at du får akupunktur. Det viser seg at alle de typer behandlingene virker akkurat like godt som ekte akupunktur. Og det sier noe om det som jeg skriver om i boken, hvorfor virker alternativ behandling når det egentlig ikke virker. Fordi det betyr ikke at folk er dumme, det betyr ikke at folk lar seg lure. Det har jo en effekt. Det er jo et eller annet som skjer. Og det er jo det som er så utrolig interessant. Hvorfor opplever folk at det hjelper dem når det rent sånn teknisk sett ikke egentlig blir gjort noen ting? Og noen grunner til det, en av de viktige grunnene er den logiske tankefellen post hoc ergo propter hoc, etter det, derfor på grunn av det, som er veldig, veldig viktig og stort sett gjelder de fleste sånne typer behandlinger. For det med mennesker er jo ikke egentlig sannhetssøkende individer. Hjernen er først og fremst en meningsskapende maskin. Det vi ønsker er å finne mening i tilværelsen, finne system i kaos og alt dette her. Og det gjør at vi ser mye mønster og årsakssammenhenger som ikke egentlig er der. Det kunne jeg vist mange eksempler på. Men vi ser jo ansikter overalt. Vi ser figurer i skyer, i kvisthål, i fjellformasjoner. Jeg hadde jo tidligere drivet et IT-selskap som er min daglige jobb. Og i gamle dager, for 20 år siden, så drev jeg mye med
IT-support til vanlige privatkunder. Og vi hadde en kunde, en dame som kom inn, skulle sette i nytt ISDN-kort i datamaskinen hennes. Det er så lenge siden at vi hadde ISDN-kort. Og det gjorde vi. Vi isolerte ISDN-kort, sendte hun hjem igjen. Og så ringte hun ganske så forbannet, for at nå virker ikke printeren hennes hjemme. Og det måtte jo være okka feil, for den hadde virket før jeg hadde puttet i dette ISDN-kortet. Så hun sa at jeg måtte komme hjem, så jeg måtte reise hjem til henne på kvelden og fikse dette umiddelbart. Og da jeg kom hjem til henne, så tok jeg en kikk på printeren, og opp på printeren, en sånn svær blekkskriver, så hadde hun lagt en stabel med bøger, som hun sikkert hadde flyttet når hun skulle ta ut PC-en sin eller et eller annet. Og den trykte på printerhovet sånn at det satt fast. Så hvis du bare tok av de bøgerne, så virket printeren igjen. Så det var en ganske enkel forklaring. Men det er jo et eksempel på postdoc ergo proctorhoc. I hennes hjerne så ga det mening at printeren hadde virket før hun leverte PC-en. Etter hun fikk PC-en tilbake igjen, så virker ikke printeren. Da må det jo være med som er ødelagt et eller annet, for dette er en ganske klar årsakssammenheng. Mer alvorlig så har vi jo sett, spesielt under pandemien, men også tidligere. Hvis du er en gravid dame som får en vaksine, 3 dager senere spontan aborterer hun, så er det veldig lett for dere å tenke at det må være vaksinen som gjør det. Vi så det under svineinfluensapandemien. Vi har sett det igjen nå med denne covid-pandemien. Gode, systematiske studier viser at det er ingen sammenheng. Tvert imot så ser det ut at vaksinen beskytter mot for eksempel spontanabort. Men det er vanskelig å overbevise folk, for det er en stor tragedie i livet deres. Og vi søker automatisk å finne en forklaring. Vi er ikke glad i tilfeldigheter. Så da prøver du å finne det ene som er nytt i livet ditt. Vaksinen er det som er nytt. Det er det som er nytt. Det er det eneste du har gjort som ikke var en del av hverdagen din. Derfor må det være det som førte til spontanabort. Og det er forferdelig vanskelig å overbevise folk om at sånne årsakssammenhenger kanskje ikke egentlig stemmer. Og så er vi det som kalles for regresjon mot normalen, eller regresjon mot gjennomsnittet. Jeg skal ikke bruke for mye tid på det, for da brenner jeg tiden min, sikkert. Men det er egentlig et statistisk fenomen at hvis du gjør en rekke med målinger, og du får målinger som blir, eller du får et ekstremt utslag, så er det statistisk sannsynlig at den neste målingen vil ligge litt nærmere gjennomsnittet. Hvis jeg er syk og skal måle hvor mange ganger jeg hoster per time, så er det ganske sannsynlig at hvis jeg kommer til et punkt der jeg hoster veldig, veldig mye, så vil jeg hoste mindre etterpå. Ikke sikkert, men statistisk er det sannsynlig. For jo lenger vekk ifra normalen du kommer, jo større sjans er det for at du vil begynne å gå tilbake igjen. På godt norsk så kan en jo si at når ting er på sitt verste, så vil det bare bli bedre. Og det forklarer jo ekstremt mye av den effekten folk opplever når det gjelder alternativ behandling. Og nesten alt folk kaller for placeboeffekt er egentlig regresjon mot normalen. Når folk sier at ja, men de som tror de er blitt friske av å få hånd lagt på seg av snåsamannen, de bare blitt utsatt for en placeboeffekt. Ja, kanskje i liten grad, men primært så er det jo regresjon mot normalen. Det er at de fleste sykdommer, tilstander, går over seg selv. Og et eksempel på det. Ja, bare en holdt på å si, samme lende så ligger det med sykdommers naturlige utvikling. At de fleste sykdommer har en bølge, utvikler seg i topper og daler. Det kan være astma, nei, allergier, leddgikt, ryggsmerter, ME, hudplager. Du er gode perioder, du er dårlige perioder. Og når du begynner å se sammenhengene her, det med at det de fleste går og får alternativ behandling for, er jo disse kroniske sykdommene, som det ikke er noen god medisinsk behandling for. Så det er klart at hvis du har en sykdom som går i bølge, avhengig av når du prøver en behandling, så vil du kanskje oppleve at den tilsynelatende virker. Dette her er veldig gammelt Instagram-bilde. Når du ser på designet her, så ser du at det er gammelt. Men det er søskenbarnet mitt som er sykepleier, som la ut, og jeg screenshotet den, for jeg synes den var litt typisk.
Hun skriver, da jeg begynte på sykepleien, fikk jeg kontaktdermatitt, eksem, på hendene. Jeg har prøvd alt for å bli kvitt det. Det var så ille at jeg kjentes når jeg skulle ta blodprøver av pasienter. Men helt plutselig, halleluja, har eksemet forsvunnet, uten at jeg har gjort noe som helst. Voksne kan visst også vokse av seg slike lidelser. Jeg er superglad. Poenget er jo det at vi glemmer det at ting gjenger over seg selv. Men hva hadde skjedd hvis hun hadde gått til en homeopat i forkant av dette? Da ville hun sannsynligvis nå være 100% overbevist om at det var homeopati som kurerte henne for denne eksemen. Eller tilsvarende, jeg leste en artikkel for noen år siden i et eller annet i en nettavis, med noen foreldre som sleit med et barn som ikke ville sove. Og de hadde prøvd alt. Her var en liste over alt de hadde prøvd. Kiropraktor, manuell terapeut, søvnråd, babymassasje og så videre. Det som til slutt virket, som fikk ungen til å sove, var homeopatisk behandling, ifølge denne artikkelen. Det stiller meg veldig, veldig tvilende til. Men det er veldig typisk, fordi den type lidelser som dette, et urolig barn, hvem ikke, som har barn, har ikke opplevd at barnet kanskje er mer urolig, men så roer det seg etter hvert når det blir eldre. For ikke snakke om sykdommer sånn som barneastma, som de fleste vokser av seg, eller som i tilfelle med Bjarne Håkon Hansen og Snåsamann, en spedbarnskolikk, som i nesten alle tilfeller går over i løpet av 3-4 måneder. Det er selvbegrensende sykdommer. Så hvis du bare prøver mange nok ting, så vil jo før eller senere et eller annet sammenfalle tidsmessig med at du faktisk blir bedre. Og jeg er ganske sikker på at hvis disse foreldrene, eller Martine som hun heter, hadde byttet om på rekkefølgen, kanskje hun hadde prøvd homeopati midt inne i deres plass, og så prøvde hun kiropraktor på slutten, så ville hun være heldig overbevist om at det var kiropraktikk som fikk barnet til å sove. Og dette går igjen hele tiden. Du finner veldig sjelden folk som bare har prøvd én ting, og så virker det. De har shoppet rundt og prøvd veldig mange ting. Og selvfølgelig, den siste tingen de prøver før de blir friske, som regel er av seg selv, vil være det som får æren for å ha forårsaket den positive endringen. Og her er det en graf, eller en ganske komplisert graf, som bare viser fra en studie der de sammenligner forskjellige typer behandlinger for ryggsmerte, kronisk ryggsmerte, i nedre del av ryggen, som jo er en av de mest vanlige helseplagene vi har. Den sammenligner akupunktur, yoga, smertestillende medisiner, kiropraktikk, fysioterapi. Den inkluderte studier som hadde både en behandlingsgruppe og en placebo-gruppe, altså en kontrollgruppe, men også en ventelistegruppe, folk som ikke fikk noen ting. Og det de fant når de plottet smerten inn på en graf, var stort sett den samme utviklingen på alle. Stort sett så gikk smertene, eller ble de bedre, gikk over etter en del uker, kanskje en 3-6 måneder. Og det er jo den utviklingen vi vet der er stort sett med ryggsmerter i nedre del av ryggen. Det er jo derfor du ikke skal starte behandling. Det er jo råd hos leger. Du skal ikke starte behandling før det er gått vart i minst, jeg tror det er 2 måneder eller noe sånt. Fordi vi vet at stort sett så går det over seg selv. Men det er klart, dette er jo et spennende marked for alternative behandlere, ikke minst kiropraktorer. Studie på studie viser at kiropraktikk har på ingen selvs måte noe bedre effekt på smerter i ryggen enn det å gå seg en tur, motionere, ta smertestillende, hva som helst. Det virker egentlig ikke noe bedre. I tillegg til at disse studiene her viser at det heller ikke egentlig virker noe bedre enn å bare gjøre ingenting. Stort sett som man bare lar det gå over seg selv. Men det er klart, det er jo et stort, stort marked. Og de fleste vil jo oppleve at det alltid, fordi de blir jo bedre. Det de ikke vet er bare det at de ville blitt bedre av stort sett alt annet de kunne gjort der. Og som Voltaire visst nok så har sagt, tilbake i den tiden der all medisin egentlig var alternativ, «The art of medicine consists in amusing the patient while nature cures the disease.» Og det er mye sant i det, og det er jo egentlig det som er prinsippet bak alternativ behandling i stor grad. Underholde pasienten frem til de blir friske av seg selv, og så får de æren for det. Så la oss se litt mer spesifikt på placeboeffekten, for den er jo, hele boken min handler jo mye om hva placeboeffekt er, men ikke minst er jo hva det ikke er. Og det er mye myter der, det er derfor den heter placebo-deffekten. Men placeboeffekten er interessant.
Veldig misforstått. Men det er mye studier som er gjort på dette, bare for å se hva det som påvirker oss mennesker. Det du kan se gjennom studier er for eksempel at gir du folk en stor pille, så har den større effekt enn en liten pille. Men en veldig liten pille har bedre effekt enn en pille av normal størrelse. To piller virker bedre enn en pille. En pille som er farget ser ut og virker bedre enn en hvit pille. En finner jo at blå tabletter har en beroligende effekt, som er litt rart for Viagra er blå. Rød pille har en oppkvikkende effekt. Hvite fungerer best som smertestillende. Gule er best som antidepressiva og oppkvikkende. Grønne piller er best mot angst og så videre. Sprøyte virker bedre enn kapsler, men kapsler virker bedre enn piller. Kjent merke virker bedre enn et ukjent merke. Et dyrt merke virker bedre enn et billig merke. Og dette er ikke så rart, for vi kjenner det igjen fra alt mulig rart. Vi kjenner det igjen fra vin, for eksempel. Etiketten på en vinflaske kan totalt få folk til å tro at de drikker en veldig eksklusiv vin, selv om det kanskje er en veldig billig vin. Men det er så lett å påvirke. Og disse effektene her kommer i stor grad gjennom populærkultur, reklame og så videre. Har du sett? Nå er det ikke lov å reklamere for de fleste legemidler sånn mot folk, vanlige forbrukere i Norge. Men i andre land så er det veldig utbredt. Men har du sett mye reklame for eksempel Paracet, og sett hvor fantastisk den virker, og du kanskje har brukt Paracet noen ganger og opplevd at ja, det hjalp, hodepinen gikk over, så vil du ha sterke forventninger knyttet til det. Hvis du da får et annet preparat som kanskje også inneholder paracetamol, men heter noe annet, så vil kanskje ikke det virke like godt. Fordi en stor del av effekten er jo faktisk placeboeffekt. Og hvis vi snakker om dette med regresjon mot normalen, så tror jeg vi alle har opplevd dette. Jeg sier ikke disse tingene for å gjøre narr av noen som bruker homeopati. Poenget er at vi alle går i disse fellene hele tiden. Hvis jeg får hodepine, som jeg heldigvis veldig, veldig sjelden gjør, så kan det være at jeg går og venter litt, tenker jeg, det er ikke så ille, jeg må se om det går over. Men så blir det verre og verre, og så kommer det til et punkt der jeg tenker, nei, jeg bør kanskje ta et par Paracet. Så tar jeg de to Paracetene, og så går det en time, og så har det blitt bedre. Hvor mye av den effekten var egentlig Paraceten? Det vet jeg jo ikke. Nå har Paracet en klinisk dokumentert effekt, så sannsynligvis så vil den spille inn. Men jeg ventet jo til ting var på sitt verste før jeg begynte å ta medisin. Det er jo det vi ofte gjør. Og når ting er på sitt verste, så blir det jo som regel bedre. Så det er veldig vanskelig å vite hvor stor effekt den tabletten faktisk hadde. Og homeopati virker jo ikke. Det vet vi både fordi det ikke finnes noen plausibel grunn til at det skulle virke. Det er jo bare vann du drikker. Men uendelig mange studier og meta-analyser, og de har hatt i flere forskjellige land, så de har hatt store høringer der de skal finne ut om helsevesenet fortsatt skal tilby eller gi refusjon for homeopatisk behandling og sånn. Både i Schweiz og i England og i Australia og flere land har gjort det. Og de kommer alltid frem til at når de går gjennom all forskning og alle får uttale seg, så finner de at det er ritualisert placebo, som de kaller det. Så homeopati virker ikke, men det kan virke å få homeopatisk behandling. Og det høres ut som et paradoks. Men det er det jo egentlig ikke, for det, at det som egentlig virker er jo alle her tingene her. Når du går til en homeopat, så får du, for det første har du tatt et valg, du er gått mot strømmen. Du velger noe alternativt, som mange sier ikke virker og bare er tull, men du har prøvd alt annet, du vil prøve dette. Allerede der har du gjort mye for deg selv. Du går til homeopaten, setter deg ned, du får lov å prate, og en homeopat gjennomfører jo et homeopatisk intervju, der du skal høre om alt fra fødselen din og fremover. Så du får virkelig snakke om deg selv, det er et slags lavterskelpsykologtilbud. Og der er det også mye helbredelse i det. De plotter ting inn i et dataprogram, de kommer ut med en diagnose, sannsynligvis bare en tullediagnose, men det er en diagnose, og det gir deg en form for trøst og håp. Så får du en medisin som du skal ta for eksempel 3 ganger om dagen i 6 uker. Det er et ritual. Flere studier som jeg skriver om i boken viser at det å ha ritualer faktisk kan øke overlevelse.
Gamle mennesker på sykehjem som får en plante de skal vanne, lever lenger enn folk som ikke har en plante de skal vanne. Så det å ta den pillen jevnlig er en form for overlevelsesmekanisme der. Det fører til stressreduksjon. Jeg skriver mye om stress i boken min, for det er så mye av dette som er knyttet til stressrespons og så videre. Så ja, det å gå til en homeopat kan definitivt ha positive effekter selv om homeopati i seg selv ikke virker. Og for å finne ut av hva som faktisk virker, så må vi gjennomføre kontrollerte studier. Jeg skal ikke bruke noe særlig tid på det nå, men det som er interessant er å forstå hva er egentlig behandlingseffekt. Hvis jeg tar en Paracet og opplever en effekt, hva består den effekten av? Jo, den består av en terapeutisk effekt, altså den virkelige effekten av medisinen, hvis du kan kalle det det. I tillegg er det en naturlig utvikling av sykdommen, altså regresjon mot normalen. Hodepine vil som regel gå over etter en kort periode. Det varer ikke livet ut konstant. Det går ned igjen. Og så er det kanskje en placeboeffekt, en forventningseffekt. Og placeboeffekten virker primært på subjektiv opplevelse av symptomer, det vil si smerte, kvalme, opplagthet. Så det er de tre tingene. Så ting som har med smerte å gjøre, vil ofte ha stor effekt av en placebo. Så her vil det spille inn. Men en behandlingseffekt, eller i stedet for å kalle det for placeboeffekt, så pleier jeg å bruke et annet begrep, og det er å skille mellom spesifikk behandlingseffekt, som er den faktiske effekten av medikamentet eller behandlingen du får, og uspesifikk behandlingseffekt. Det er dette folk som regel kaller placeboeffekt. Men placeboeffekten er egentlig summen av alle uspesifikke behandlingseffekter, som er inklusiv placeboeffekten, som stort sett er en forventningseffekt, men også sykdommens naturlige forløp, regresjon mot normalen, Hawthorne-effekten, som er at du gjerne føler deg bedre når du er med i en studie, for eksempel, fordi du blir observert, du får jevnlig oppfølging og alt dette her, ja, og mange andre faktorer. Du kan vise det sånn som dette, der du har en kontrollert studie, en gruppe får faktisk medisin, og så er du en kontrollgruppe, en placebo-gruppe. Det du som regel vil se, hvis du har en effektiv medisin, er at begge grupperne opplever en bedring. Selv de som bare får narre medisin. Og det er jo fordi at sykdommer som regel blir bedre av seg selv, og placebo-effekt og alt det vi snakker om. Så det er ikke null effekt, det er en effekt der også. Men den gruppen som får ekte medisin vil i tillegg oppleve den spesifikke behandlingseffekten. Det er derfor vi må ha kontrollerte studier, for ellers vil du bare sette at ja, men begge føler seg bedre. Derfor ser det ut som alle medisiner virker. Men du må isolere den placeboeffekten. Så kan en gjøre det mer komplisert og si at ok, den effekten du observerer er faktisk en blanding av placeboeffekt, naturlig bedring og den spesifikke effekten. Så det folk gjerne kaller placeboeffekt er egentlig både ekte placeboeffekt, men også som regel regresjon mot normalen eller en naturlig bedring, som er den største delen av det. Og så kan du gjøre det mer komplisert og ta inn masse andre statistiske fenomener og så videre. Poenget er at den totale effekten du opplever er kompleks. Og så vil noen si at ja, men hvis folk føler seg bedre da, ikke det er godt nok? Ikke placeboeffekten godt nok? Hvorfor kritiserer vi placeboeffekt? Vel, det er mange grunner til det. Et godt eksempel på det er en studie som ble gjort da de så på astmapasienter. Og de hadde fire grupper i den studien. En gruppe fikk albuterol, som gjør den vanlige astmasprayen som du puster inn. En gruppe fikk en falsk astmaspray, altså en placebospray, muligens var vanndamp eller noe sånt. En gruppe fikk falsk akupunktur, og så hadde de en venteliste gruppe som fikk ingen behandling. Da de da så på resultatene, og spurte pasientene etter en viss tid, hvordan opplevde dere effekten av behandlingen? Så var det ganske imponerende. De tre som fikk albuterol, placebo og falsk akupunktur, opplevde nesten like god effekt alle sammen. Det var kun den gruppen som ikke fikk noen behandling, som opplevde mindre effekt, selv om effekten var ikke null der heller. Dette ble rapportert en del plasser som at narremedisin fungerer like godt. Så hvorfor bruker mange millioner på å produsere
kompliserte astmasprayer. Når du kan gi folk en narrespraye, så virker det like godt. Ikke placebo like greit, da. Det er mye, mye billigere og har samme effekten. Tilsynelatende. For dette var den opplevde effekten. Men når de faktisk målte lungekapasiteten gjennom sånn pusteprøve, så fikk de det resultatet. Så det var kun astmasprayen som faktisk hadde en god effekt. Mens placebo, falsk akupunktur, virker akkurat like dårlig som ingen behandling. Og det er jo det som er så skummelt. Folk opplever at det hjelper dem. Men egentlig så er det kanskje ingen effekt. Og det er farlig når det gjelder astma, fordi astma er en dødelig sykdom. Det er mange som dør i astmaanfall hvert år, og da hjelper det ikke om du føler deg bedre, hvis du faktisk ikke får puste når det kommer et anfall. Så er det studier som viser at hvis du bruker alternativ behandling mot forkjølelse, så føler du deg kanskje bedre tidligere. Det er ikke noen faktisk effekt, men du kan føle deg bedre. Det er kanskje greit, kanskje ikke. Det er komplisert. Det er kanskje dumt å føle seg frisk og så gå ut blant folk og smitte andre når du faktisk fortsatt egentlig er syk og så videre. Men kanskje det ikke er så farlig. Så det er jo en del ting en kan si. Har du hodepine og bruker en placebo som får hodepine til å gå over, så det er kanskje greit. Smerte er smerte, den er subjektiv. Smerte eksisterer jo egentlig ikke, annet enn i hovedet ditt. Og det kan du manipulere på veldig mange måter, så kanskje det er greit. Men jeg synes jo definitivt områder der alternativ behandling ikke er så greit. Og da må vi jo snakke om kreft. Det er jo mange norske nettsteder som er ganske ivrige på å promotere alternativ kreftbehandling. Jeg har selv skrevet en del om flere av dem, blant annet Svein Magne Pedersen i Misjonen Jesus Leger, som har gått veldig hardt ut mot kreftbehandling. Mener du må styre under alt av kreftbehandling, det er ingenting som virker, den gjør bare ting verre. Ring heller hans forbønstelefon til 14 kroner i minuttet. Og jeg har gått ganske kraftig inn i den saken der. VG gjorde jo en tilsvarende greie 10 år senere, og hevde at de hadde avslørt den, selv om jeg hadde skrevet om dette for 10 år siden. Men jeg ringte en del av de folkene som har stått frem i det tidsskriftet deres, som de nå har lagt ned, for det har fått så mye kritikk. Men de hadde jo et tidsskrift der de skrev om alle disse mirakuløse helbredelsene. Og jeg har søkt opp telefonnummer til noen av dem. En av dem var en eldre mann som hadde kreft i urinblæra, stod frem med halleluja fordi han hadde ringt til Svein Magne Pedersen, og kreften hadde forsvunnet. Så jeg ringte han og spurte han om han ville fortelle historien sin. Og han var veldig mye halleluja og sånn, fordi han var veldig fornøyd med hvordan denne forbønnen hadde reddet livet hans. Og så i en bisetning så nevner han at han selvfølgelig også fikk cellegiftbehandling. Og den cellegiftbehandlingen mot kreft i urinblæra er veldig effektiv. Og så nevner han i en senere bisetning at han dessverre hadde fått kreft igjen. Men han var like fornøyd med Svein Magne Pedersen allikevel. Og det er jo det som er så typisk. Vi forsvarer jo de handlingene, de avgjørelsene vi tar selv. Det var en aksjon som heter Kreftkamp, eller Kreftsiden for en del år tilbake, som bare drev og pushet alternativ behandling mot kreft, som jeg kritiserte i mange, mange bloggposter, og til slutt så la de heldigvis ned. Men det er ganske forstyrrende å se. Og dere kjenner sikkert til alle de historiene med kreftsyke som blir nedrent av alternative behandlere. Som er et problem. De vil jo sikkert det beste. De har sikkert gode intensjoner. Men det er klart, hvis du er kronisk syk, enten du lider av ME eller kreft eller et eller annet sånt, så skaper det jo en enorm skyldfølelse. For det, du kan ikke prøve alt. Og det koster ofte mye penger. Og du sitter igjen med følelsen at de sier at ja, hvis ikke du vil prøve dette, så vil du kanskje bare være syk da. Da vil du ikke egentlig bli frisk. Det er utrolig problematisk, i tillegg til at det spiser mye tid, og ikke minst har jeg sett så mange eksempler på folk som kaster bort store, store pengesummer. Men noen mener jo at det virker. Alt det som tilsier at det virker er jo anekdoter. Jeg tror jeg skal hoppe kjapt over dette, og heller gå over til det poenget med at vi er veldig dårlige statistikere. Fordi det er lett å høre mirakelhistorier. Jeg har selv hørt kreftleger som sier i fortvilelse at de leser om pasienter som står med bilder på forsiden av hjemmet, for eksempel. Med slik overvant de kreften, nye sminker, flott og ser frisk ut. Innen det bladet er i bladhyllene, så er denne personen død. Men det får ingen vite.
For det er så lett å føle at ting hjelper. Jeg ser jo så mange som reiser til vitamininstitutter i Tyskland eller til USA for å få antineoplastionbehandling av Bursinski eller skorpiongift, eller det er så mye forskjellig. Og det er vanskelig. Men det er klart, en ting som kreft i bukspyttkjertelen, 20% i livet ett år senere, 5% i livet 5 år senere, forferdelig kreftsykdom med dårlig prognose. Men i USA så er det jo 40 000 nye tilfeller hvert år, som betyr at 2000 er i livet etter 5 år, statistisk sett. Hvis noen av de har prøvd alternativ behandling, så vil det alltid være noen som lever lenger enn forventet, som da vil bli en mirakelhistorie. Problemet er bare det at det er jo statistisk forventet at noen skal leve mer enn 5 år. Og det er vanskelig å se det bildet. Historien er jo som regel at legen sa jeg hadde bare 1 år igjen. Som statistisk sett er sannsynlig 80% øy innen det har gått 1 år. Men noen få lever lenger. Og hvis de da tilfeldigvis har gått til en healer, så vil jo de tro at det er healeren som helbreder dem. En interessant studie fra England tilbake på midten av 1900-tallet, som så på data fra 1800-tallet, med kvinner som ikke fikk noen behandling for kreft, for brystkreft. Og dette ble målt ifra de oppdaget brystkreften. Og fant at etter 5 år så var 18% i livet, 3,6 etter 10 år, og så videre. Nå vil jo tallene være helt annerledes, for nå oppdager vi jo kreften lenge før den er muligens følbar, og veldig mange av dem vil sannsynligvis aldri bli til en dødelig kreft, som er overbehandlet og mye. Men her er det jo kun tilfeller som har kommet så langt at de faktisk sannsynligvis vil ha død av det. Men her ser du at uten noen for helst behandling, så er det jo fortsatt noen som lever veldig lenge. Og det vil da fort være mirakelhistorier, for de vil kanskje ha prøvd et eller annet. Men så er det bare det at statistisk sett så vil noen. Og døde kvinner snakker ikke. Vi får ikke historien til de som ikke overlevde. Og det gir jo en veldig skjevhet i materialet. Men oppsummert, i USA så er det en National Center for Complementary and Alternative Medicine, som i 2009 avsluttet en 10-årig studie der de brukte 2,5 milliarder dollar på forskning på alternativ behandling og fant ingenting som virker. NAFCAM har en amerikansk eller en internasjonal nettside som heter CAM Cancer, som bare går over alternativ behandling for kreft. Under A to Z of treatment så har de en liste av forskjellige behandlinger, så kan du gå inn og lese om hva viser forskningen og sånn. I sum, ingenting virker. Du kan klikke deg inn på ting etter ting etter ting, og så er det bare, nei, det er ikke noe evidens for at dette virker. Og dette er NAFCAM, som i utgangspunktet er ganske så, har fått mye kritikk for å være for positive til alternativ behandling. Det samme gjelder den National Center for bla bla bla, som jeg sa i sted, som ikke fant noen ting etter å ha brukt 2,5 milliarder dollar, de er jo veldig positive til alternativ behandling. De er ikke kritikere, de er ikke skeptikere, de er folk som ønsker å promotere det. Men til og med de finner ikke noe. Og det er ikke ufarlig. En relativt fersk studie fant at kreftsyke som brukte alternativ behandling hadde 5 ganger høyere dødelighet enn de som ikke tydde til alternativ behandling. En tilsvarende norsk studie fra 1992, tror jeg han er, fant noe av det samme, undersøkte nesten 1000 pasienter, og de fant at de som hadde høy tro på alternativ behandling, og som hadde brukt alternativ behandling, enten tidlig i diagnosen eller senere, hadde rundt 30% høyere dødelighet enn de som ikke brukte noen form for alternativ behandling. Og det var etter at det var korrigert for hvor alvorlig kreftsykdommen var. Tilsvarende her, studie fra Sør-Korea, der de fulgte folk med kreft, kort sagt, fant at dødeligheten var mye høyere hos de som brukte alternativ behandling, sammen med denne studien, og så videre og så videre. Og forbrukerombud er jo veldig tydelig på at alternativ behandling, det er ikke noe offentlig tilsyn, det er ingen kvalitetskrav, du er totalt uten pasientrettigheter hvis du benytter deg av alternativ behandling og får feilbehandling, for eksempel. Det er stort sett eneste muligheten du har, det er å anmelde det til politiet. Så får jeg jo avslutte med det jeg ser på som gode nyheter, det er jo det at heldigvis er ikke alternativ behandling veldig utbredt i Norge. Ofte så kan en lese tall som viser at så mange prosent bruker det, men de er stort sett veldig oppblåst av at massasje er inkludert. Så kan en diskutere om massasje er alternativ behandling eller ikke, men det er ikke det tror folk flest i hvert fall tenker på som alternativt. De mer vanlige, sånn som akupunktur,
under 3%, homeopati under 1%. Og de er synkende. Så det er ikke veldig utbredt, som er veldig rart. For det, hvis det virker så godt som de vil ha det til, så er det jo rart at det bare vokser og vokser og vokser. Men studier viser jo at de fleste som bruker det opplever at det egentlig ikke virker, og sier i undersøkelser at de ikke har tenkt å prøve det på nytt. Så de fleste prøver det for første gang, og så blir det ikke noe mer, for de opplever at det ikke virker. Og det var jo en artikkel i fjor hos NRK som jeg uttalte meg i, der en ny undersøkelse viste at nordmenns holdninger til alternativ behandling sank. 2001 var det så mange, rundt nesten 40%, som var helt enige i at naturmedisin ofte kunne være nyttig. Og i dag, eller 2021, så var det sunket til ganske mye mindre tall. Og andelen som er helt uenige i at naturmedisin virker, eller i hvert fall delvis uenige, er stadig økt. Så det blir mer og mer skepsis. Hvorfor de gjør det, som jeg prøvde å uttale meg om i denne artikkelen, er vanskelig å vite. Det kan være ting som folkeopplysningen på TV. Det har vært mer kritikk rundt dette, mer kritisk journalistikk. Jeg har blogget i 15 år om dette og hatt ganske så mange lesere. Jeg tror det har vært en bølge av informasjon som har gjort at folk har hatt mer forståelse for hva homeopati for eksempel er. Tidligere tror jeg mange tenkte at homeopati det var en slags grønn, naturlig medisin. Men så hen jo, hvis en vet hva det egentlig er, at det er så for tynn at du bare drikker rent vann, så er det kanskje flere som blir kritiske. Så mitt budskap er jo da å tenke kritisk. Jeg håper jeg kan hjelpe dere med det hvis dere vil bestille bøgene mine, som dere finner på kjomli.com/bestill. Jeg har lest inn begge bøgene som lydbøger, så dere kan få de som lydbok også, hvis dere vil det. De finnes også som e-bøger, hvis dere vil lese de elektronisk. Vil jeg tipse om at jeg har et par podcaster, som det er veldig, hvis dere synes det er interessant det jeg har å si, så kan dere gjerne sjekke ut Tomprat, der jeg snakker litt om mye forskning og sånn hver uke. Og i ny og ned så lager meg og Dag Sørås en podcast som heter Dialogisk, som er stort sett mye kritisk tenking innenfor alt mulig slags tema. Og så sjekker jeg gjerne ut bloggen min som ligger på kjomli.com. Da må vi vel åpne for spørsmål. Tusen hjertelig takk for et spennende foredrag. Jeg tenker at det er flere kanskje av oss som kjenner seg igjen og har, når vi har en sykdom som tar tid å bli kvitt eller ikke går over, at en da har lyst til å tenke på finnes det andre måter. Og jeg har selv også tilbudt alternativ eller foreslått hvorfor bruker du ikke tar du ikke kontakt med den og den. Og kan jeg bare si det som jeg skulle ha sagt til slutten, at kritikken min går aldri på folk som bruker alternativ behandling. Den går på de som tilbyr det på en ganske kynisk måte. Det er der du må kritisere. Jeg skjønner veldig godt at folk tyr til alternativ behandling, spesielt hvis de har en alvorlig sykdom. Men jeg hadde lyst til å åpne med et spørsmål. Det finnes jo en lov for alternativ behandling som skal beskytte litt. Og der er det jo faktisk ikke lov å tilby helbredelse eller love kur at det blir bedre. Har du noen tanker om det? Har du hvordan kommentar til det? For meg er det jo sjokkerende at for eksempel Snåsamannen alltid slipper unna. Men han slipper unna på samme måte som Sven Magne Pedersen i stor grad har gjort, fordi de knytter det til religion. De sier at det ikke er jeg som helbreder, det er Gud som helbreder gjennom meg. Og da er det plutselig friheten til religiøs utøvelse som frikjenner veldig, veldig mange for dette her. Så lenge du kan knytte det til religion, så kan du egentlig ikke ta folk på det, som er veldig, veldig synd, synes jeg. Og det er rart, for det er Snåsamannen har jo eksplisitt sagt at han kan helbrede kreft ved håndspåleggelse. Han har jo til og med sagt at han kan overføre de kreftene til hun Margit Sandemo, som kunne ta det med til Sverige og helbrede en venninne av seg for kreft. Men dette er det ingen som reagerer på. Jeg har jo alltid vært sjokkert. Hvorfor er det ikke mer kritikk? Hvorfor blir jeg alltid Snåsamannen sett på som en sånn uskyldig fyr som ikke gjør noen ting galt, men han faktisk eksplisitt hevder? Og det er anekdotisk, men jeg har en kamerat som mener at mor hans døde for det Snåsamannen sa at hun egentlig var fri for kreft når hun ikke var det, og senere så døde hun fordi hun ikke fikk behandling. Anekdotisk, jeg vet ikke om det er sant, men med alle de han behandlet opp gjennom tidene, så ville det være veldig overraskende om ikke han gitt beskjed til ganske mange som har kreft at dette kommer til å gå bra, så går det ikke så bra.
Er det andre som har spørsmål, så er det mikrofonen her. Det er helt bak. Vil du springe? Jeg har en god venn som jeg har blitt kjent med gjennom pasientforeningen. Og han, jeg selv kaller han for Lille Snåsa. Og han fortalte meg en gang at han var på en restaurant, og så kjente han på seg at han måtte gjøre noe med kvinnen som satt ved siden av ham. Han hadde ikke, han kjente henne ikke fra før, han var kjent at det var noe, at hun hadde vondt. Og han spurte om å få legge hendene på henne. Og det sa hun ja takk til. Og hun fortalte etterpå at hun var blitt, plutselig var blitt fri for smertene sine. Han har noen sånne historier. Skal jeg fortelle ham at han lyver? Jeg synes du er, hva skal jeg si, du virker som en dypt troende skeptiker. Ja, problemet er jo, og det er jo det jeg prøver å forklare i boken, det er ganske omfattende, men hvis du begynner å sette deg inn i hvordan hjernen fungerer, hvordan hjernen skaper virkeligheten noe, ikke minst hvis du ser på folk som Darren Brown, for eksempel, som gjør akkurat det samme som det vennen din gjør, han sitter på gata, snakker med tilfeldige folk og sier, jeg ser du er sånn og sånn, kan jeg helbrede deg? Etterpå så føler de seg helbrede. Han er en illusionist, han sier at dette er bare humbug. Men han kjenner alle de metoderne du bruker for å manipulere folk på den måten. Og smerte er en subjektiv opplevelse. Den kan påvirkes gjennom forventninger og tro. Det er så mye forskning som viser dette. Så mange eksempler på illusionister og andre som gjør dette i kritisk tenking sin tjeneste for å vise at dette er ikke mystisk. Dette er ting alle kan gjøre hvis du lærer deg teknikken. Men det er ikke noe helbredelse i det. Og som man forstår, i boken min har jeg et helt kapittel om hukommelse, som noen kanskje synes er rart. Men hukommelse, som jeg ikke snakker om i dag, spiller en så stor rolle i dette, i den måten vi husker det vi ønsker å huske. Inklusiv for eksempel i Bjarne Håkon Hansen sin eksempel med gutten han mener ble frisk for kolikk. Jeg viser til mye forskning som viser hvordan minnet endrer seg over tid, og det stort sett husker du det du vil huske. Når du får disse her anekdotene der folk sier at noen kom, ja, sånn som i det tilfellet der, gikk og tei dama, sa du, ser du er det vondt, så ble jo helbredet. Jeg er 100% sikker på at det er ikke den faktiske historien. Men du høres ut som en idiot når du sier det, for det er sånn, vi har en sånn trang til å føle at folk snakker som regel sant. Og jeg tror han snakker sant, jeg tror sånne folk virkelig tror det. Bare for å ta et kort eksempel, jeg selv var i butikken her for et par år siden, plukket opp en pose med sånne sukkererter, og så sto det sånn bilde på de sukkerertene med sånn fargerik norsk stabbur og bondegård. Skulle være veldig sånn norsk produkt. Og så leste jeg på innholdet bak, så sto det at det var importert fra Kenya. Og det synes jeg var en god historie. Så jeg fortalte den til flere, liksom sånn, ja, det er som de prøver å lure dere, ikke sant? Må få dette til å se ut som et norsk produkt, men egentlig er det importert. Ja, forresten, jeg skal vise deg, og så gikk jeg bort for å hente den i kjøleskapet. Og så stemmer jo ikke det i det hele tatt, det jeg har fortalt. Det var riktig nok en sånn enkel stregtegning av et stabbur. Men i mitt hoved så husker jeg det som et sånn forseggjort nasjonalromantisk maleri omtrent, der de la så veldig mye fokus på dette. Fordi det ga meg et godt poeng å fortelle. Det var en god historie i det, og da påvirker det hukommelsen din. Min far, som er bodd i Afrika i stor del av, ikke i stor del av sitt liv, men i veldig mange år, har skrevet 3 bøker om sine opplevelser der, det er de mest fantastiske historiene om Zambia, Tanzania og så videre. Jeg har hørt de historiene fra jeg var liten, og de historiene blir bedre og bedre hver gang han forteller dem. Og jeg tror ikke han lyger om dem i 2020. Men i hans hjerne så merker du, sånn er vi alle, når jeg forteller en historie, så merker jeg hva det folk responderer på. Det vil jeg huske litt bedre, for hver gang du henter fram et minne, så endrer du minnet. Hver gang du forteller noen en historie, så endrer du minnet. Og det er ingen måte du kan skille det ekte minnet fra det falske minnet på. Det er jeg et helt kapittel om, der jeg ser på George Bush og 9/11 og
så mange eksempler og studier som er gjort som viser at folk tror alltid at det siste de husker er den rette versjonen. Men hvis du sammenligner det med noe de for eksempel skrev ned et år tidligere, så kan det være store avvik. Men så vil de nekta for at de noensinne har skrevet det. For det er det de husker i dag som er det sanne. Og med tilpasset, vi vet studier viser at hvis du føler to ting henger sammen i tid, så husker vi som at det skjedde tettere sammen i tid enn hvis vi tror de ikke henger sammen, og så videre. Alle de mekanismene, når du forstår deg, og ser på forskningen, og ser på eksempler av folk som kan manipulere dette, så skjønner du fort at den type anekdoter folk har med at, som du forteller her, neppe er en helt korrekt gjengivelse av virkeligheten. Så jeg er skeptisk, og det er derfor vi trenger god forskning. Og hver gang sånne folk blir testet under kontrollerte omstendigheter, så mister de på merkelig vis alle evnene sine. Og frem til nå, når de kan vise dette under kontrollerte omstendigheter, så kommer jeg til i hvert fall være kritisk. Ja.